Marianne har valgt deg. Du valgte meg. Ser jeg ut som en jævla puddel? Å klare å fucke opp 3 fosterhjem på 1 år, det ganske godt gjort. Vi mister humor. Visste? Det da det hadde vært fint å ha en hund eller noe. Du velger ikke familien din. Du velger ikke hva de gjør, eller hva som skjer med dem. Så håper jeg at du vil trives her, Thomas. Du kan selvfølgelig velge de vekk. Bare for å finne ut at det noen andre som velger deg vekk. Skjønner at du ikke kan bli med hjem til oss nå. Det du kan velge helt selv, er vennene dine.